Hei og velkommen til vår prat om helse. I dag skal vi virkelig grave inn i hvorfor det er så viktig å spise frukt og grønnsaker. Jeg har med meg Dr. Hansen, en ekspert på kosthold og ernæring. Dr. Hansen, takk for at du er med oss i dag. Kan du fortelle oss litt mer om hvorfor det er viktig å spise sunt? Hei, tusen takk for at jeg får være med. Ja, det er virkelig viktig å spise sunt. Frukt og grønnsaker er fulle av viktige næringsstoffer som kroppen vår trenger for å vokse, være sterk og holde seg frisk. De inneholder ting som vitaminer, mineraler og antioksidanter, som hjelper til med å beskytte kroppen mot sykdommer og holde immunforsvaret vårt sterkt. Det høres viktig ut. Mange vet at de bør spise mer frukt og grønnsaker, men de vet kanskje ikke helt hvordan de skal få det til i hverdagen. Har du noen tips for hvordan man kan inkludere mer av dette i kostholdet? Nettopp. Jeg forstår at det kan være utfordrende å inkludere mer frukt og grønnsaker i kostholdet, spesielt hvis man ikke er vant til å spise mye av det. Men det er noen enkle ting man kan prøve. For eksempel kan man prøve å legge til frukt i frokostblandingen sin eller ta med en frukt som mellommåltid. Grønnsaker kan inkluderes i lunsjen og middagen ved å legge til salat eller grønnsaker som tilbehør. Det handler om å være kreativ og finne måter å inkludere dem på som passer til ens smak og livsstil. Det er virkelig gode tips. Jeg tror mange vil dra nytte av å prøve dem. En annen ting mange lurer på, er hvordan man kan få barn til å spise mer frukt og grønnsaker. Har du noen råd for foreldre som ønsker å oppmuntre barna sine til å spise sunnere? Ja, det er et viktig spørsmål. Å få barn til å spise mer frukt og grønnsaker kan være en utfordring, men det er noen strategier som kan hjelpe. For det første er det viktig å være et godt eksempel selv ved å spise sunn mat og vise entusiasme for frukt og grønnsaker. Å involvere barna i matlagingen kan også være nyttig, slik at de føler seg mer investert i måltidet. Det kan også være lurt å gjøre frukt og grønnsaker tilgjengelige og synlige hjemme, slik at det blir enklere for barna å velge dem som snacks. Lurt å være kreativ også? Ja, og prøve å gjøre måltidene morsomme og spennende ved å presentere frukt og grønnsaker på en kreativ måte kan også bidra til å øke barnas interesse for dem. Det er virkelig gode råd, spesielt for foreldre som kanskje strever med å få barna til å spise sunnere. Det virker som om det å spise sunt handler om mer enn bare å få i seg de riktige næringsstoffene. Det handler også om å skape gode vaner og holdninger til mat. Er det noe du vil legge til om dette? Ja, å spise sunt handler ikke bare om å følge en bestemt diett eller telle kalorier. Det handler også om å ha et positivt forhold til mat og nyte det man spiser. Å spise bør være en hyggelig opplevelse, og det er viktig å finne en balanse mellom å spise mat som er bra for kroppen vår og kose seg med mat som vi liker. Det er også viktig å huske på at å spise sunt ikke trenger å være komplisert eller dyrt. Det handler om å ta små skritt hver dag mot et sunnere kosthold og finne det som fungerer best for en selv og ens familie. Jeg tror mange vil dra nytte av dine råd når de prøver å spise sunnere. Men doktor, hva med trening? Hvorfor er det viktig å være fysisk aktiv? Ja, fysisk aktivitet er utrolig viktig for helsen vår. Når vi trener, holder vi kroppen vår i god form og styrker både muskler og hjerte. Det hjelper også til med å forbedre humøret vårt og redusere stress. Det høres virkelig viktig ut. Men for mange kan tanken på å begynne å trene være litt skremmende. Har du noen tips for hvordan man kan komme i gang med trening? Ja, å begynne å trene trenger ikke å være komplisert eller skremmende. Det viktigste er å finne noe man liker å gjøre, enten det er å gå en tur,
sykle, svømme eller danse. Det handler om å finne en aktivitet som passer til ens interesser og livsstil. Å starte med små, realistiske mål og gradvis øke intensiteten og varigheten på treningen kan også være nyttig. Og husk at det er helt greit å be om hjelp eller støtte fra venner, familie eller en trener hvis man føler seg usikker eller trenger motivasjon. En annen ting mange lurer på, er hvor ofte man bør trene, og hva slags trening som er best. Har du noen råd for hvordan man kan finne ut hva som passer best for en selv? Ja, det er et vanlig spørsmål. Hvor ofte man bør trene og hva slags trening man bør gjøre avhenger av ens mål, fysiske evner og livsstil. Generelt sett anbefales det å være fysisk aktiv i minst 30 minutter om dagen, 5 dager i uken. Dette kan være alt fra moderat til høyintensitetstrening. Det viktigste er å finne noe man liker å gjøre og som man kan gjøre jevnlig. Det kan også være lurt å variere treningen for å holde seg motivert og unngå kjedsomhet. Det gir virkelig mening. Å finne en balanse mellom variert trening og regelmessighet virker som nøkkelen. Ja, jeg vil også understreke viktigheten av å lytte til kroppen sin og ta hensyn til eventuelle helsemessige begrensninger eller skader. Det er viktig å trene på en sikker måte og søke råd fra helsepersonell hvis man har spørsmål eller bekymringer. Trening handler ikke bare om å få en perfekt kropp, det handler også om å ta vare på helsen sin og føle seg bra både fysisk og mentalt. Og nå skal vi ta imot noen oppringninger fra våre seere. Ser ut som vi allerede har en innringer på linjen. Hei, Maria fra Bergen. Du er på lufta. Hei, jeg har et spørsmål til doktor Hansen. Jeg liker å jogge, men problemet er at det regner hele tiden her i Bergen. Har du noen tips til hva jeg kan gjøre? Hei Maria. Det er en utfordring å jogge i regnet, men det finnes noen løsninger. En idé er å investere i vanntette klær og sko som kan holde deg tørr mens du er ute og jogger. Du kan også vurdere å endre treningsrutinen din ved å utforske alternative former for trening som kan gjøres innendørs når været ikke samarbeider. For eksempel, du kan prøve å trene på et treningsstudio, bruke en tredemølle hjemme, eller delta på en innendørs sykkelklasse. Det viktigste er å finne en aktivitet som du liker og som passer til dine behov og preferanser. Vi har en annen innringer på linjen nå. Hei, Anders fra Tromsø. Du er på lufta. Hei, jeg har et spørsmål til doktor Hansen. Jeg jobber lange dager og har ikke mye tid til å trene. Har du noen tips til hvordan jeg kan få inn litt fysisk aktivitet i løpet av dagen? Hei, selv om du har travle dager, er det fortsatt mulig å få inn litt fysisk aktivitet. En idé er å prøve å inkludere små pauser for å strekke på bena eller gå en kort tur. Du kan også vurdere å ta trappene i stedet for heisen, eller parkere litt lenger unna jobben for å få inn litt ekstra gange. Selv små endringer kan gjøre en stor forskjell når det gjelder å være aktiv i løpet av dagen. Neste oppringning kommer fra Kristin i Oslo. Hei Kristin, du er på lufta. Hei, jeg har nylig begynt å trene, men jeg sliter med å holde motivasjonen oppe. Jeg lurer på hvordan man holder seg motivert liksom. Det er noen ting du kan prøve. En idé er å sette deg klare og realistiske mål for treningen din og feire dine småseire underveis. Det kan også være nyttig å finne en treningspartner, eller å melde deg på et treningsprogram, eller en klasse, som gir deg ekstra motivasjon og støtte. Husk også å gi deg selv litt fleksibilitet og være snill mot deg selv hvis du har en dårlig dag. Det viktigste er å finne en aktivitet som du liker og som gir deg glede. Vi har Aksel fra Stavanger. Hei Aksel, du har ordet. Hei, jeg sliter med å få nok søvn om natten.
og det påvirker på en måte energinivået mitt og treningsrutinene. Har du noen tips til hvordan jeg kan forbedre søvnkvaliteten? Hei Aksel, å få nok søvn er viktig for både helsen din og ditt generelle velvære. Noen tips for å forbedre søvnkvaliteten er å etablere en fast søvnplan, ved å gå til sengs og stå opp til samme tid hver dag, selv i helgene. Det kan også være nyttig å opprette et beroligende søvnritual før leggetid, for eksempel å lese en bok eller ta et varmt bad. Unngå også å spise tunge måltider eller drikke koffein rett før leggetid, og sørg for å ha et behagelig og mørkt sovemiljø. Neste innringning kommer fra Sara i Trondheim. Hei Sara, du er på lufta. Hei, jeg har et spørsmål angående kostholdet mitt. Jeg er veganer, og jeg lurer på om det er noen spesielle næringsstoffer jeg bør være ekstra oppmerksom på for å sikre at jeg får i meg alle de nødvendige næringsstoffene. Som veganer er det viktig å være oppmerksom på og få i seg alle de nødvendige næringsstoffene for å opprettholde en sunn og balansert kost. Noen næringsstoffer du bør være spesielt oppmerksomme på er vitamin B12, jern, kalsium, omega-3, fettsyrer og protein. Disse næringsstoffene finnes hovedsakelig i animalske produkter, men det er fortsatt mulig å få dem fra plantebaserte kilder gjennom et variert og velbalansert kosthold. Du kan vurdere å ta kosttilskudd eller berike maten din med disse næringsstoffene hvis du har behov for det. Det kan også være lurt å søke råd fra en ernæringsfysiolog eller helsepersonell for å sikre at du får i deg alle de nødvendige næringsstoffene. Og til slutt har vi en oppringning fra Ole i Kristiansand. Hei Ole, hva lurer du på? Hei, jeg jobber på kontor og sitter for det meste hele dagen. Jeg har hørt at å sitte for lenge kan være skadelig for helsen. Har du noen tips til hvordan jeg kan være mer aktiv i løpet av arbeidsdagen? Ja, det å sitte for lenge kan være skadelig for helsen, så det er viktig å prøve å være mer aktiv i løpet av arbeidsdagen. Noen tips inkluderer å ta korte pauser for å reise deg opp, strekke på bena, og gå en liten tur rundt kontoret hvert 30 til 60 minutter. Du kan også vurdere å investere i et stående skrivebord eller en ergonomisk stol for å redusere tiden du tilbringer i sittende stilling. Å holde deg aktiv i løpet av arbeidsdagen kan ikke bare bidra til å forbedre fysisk helse, men det kan også øke produktiviteten og konsentrasjonen din. Og det er alt for dagens prat om helse og velvære. Takk for at dere lyttet, og husk å ta vare på kroppen deres. Vi gleder oss til å møtes igjen i neste episode, hvor vi vil dele enda mer nyttig informasjon og råd for å hjelpe deg med å leve ditt beste liv. Ha en flott dag, og husk å holde deg sunn og aktiv til vi treffes igjen.